Kapittel 2. Se, på fjellene er føttene til ham som forkynner evangeliet, han som forkynner fred. Juda, hold dine høytider, oppfyll dine løfter. For den onde skal ikke mer trenge inn i deg, for han er fullstendig utryddet. Han som vil spre utover har kommet opp rett imot deg. Sett ut vakt i festningen. Hold utkikk langs veien. Styrk flankene. Sett ut hele styrken. For Herren gjenoppretter Jakobs stolthet slik som Israels stolthet. For de som legger røde har plundret dem og ødelagt deres vinranker. Skjoldene til hans mektige er røde. Stridsmennene er kledd i skarlagen. Vognene kommer med flammende fakler på hans forberedelsesdag, og spydene svinges. Vognene raser fram i gatene. De kjører om hverandre på torgene. De ser ut som fakler. De farer av sted som lyn. Han husker på sine stormenn. De snubler der de går. De skynder seg til hennes mur, og skjoldtaket settes opp. Elvenes porter er åpnet, og slottet ramler. Det er befalt. Hun blir blottet. Hun blir ført bort. Hennes tjenestepiker kurrer som duer, og de slår seg for sitt bryst. Selv om Nineve fra sine første dager var som en vanndam, flyter de nå bort. Stans, stans, men ingen snur seg tilbake. Ta bytte av sølv. Ta bytte av gull. Det er ingen ende på skatten og på rikdommen av alle slags kostbare gjenstander. Tom, folketom og øde. Hjertet mister motet, og knærne skjelver. Det er mye smerte i alle hofter, og alles ansikt blekner. Hvor er løvens hule og sede der de unge løvene eter? Hvor gikk løven, løvinnen og løveungen, uten at noen kunne skremme dem? Løven rev i filler, nok til sine unger, drepte for sin løvinne, fylte sitt hi med bytte og sine huler med det den hadde revet i filler. Se, jeg kommer imot deg, sier Herren herskarenes Gud. Jeg skal brenne hennes vogner i røyk, og sverdet skal fortære dine unge løver. Jeg skal utrydde ditt bytte fra jorden. Og røsten av dine budbærere skal ikke høres lenger.